zitto me. Ma magari un po' che non me le donne. Hamo i dire questo. Denne gutten er 12 år gammel og kom fra landsbygda og inn til Cochabamba for 2 uker siden. Han snakker ikke spansk, så Simon hjelper til å oversette fra quechua til spansk. Det er problemer med hjertet. Han sier at han har redd og sikkert søker henne. Han sier at han er vant til å være på gata. Denne gutten har hjerteproblemer og kom inn til byen for å oppsøke lege. Men uten penger var det ingen hjelp å få. Carla Garcia tilbyr en hjelp. Hun spør om han ønsker å komme på et barnehjem. Han vil for at det er et barnhjem. I morgen skal han komme og hilse på henne. Vi får se når det blir. Bolivia er det fattigste landet i Sør-Amerika. Med lav verdiskapning er fattigdom en realitet for de fleste av de 8 millioner innbyggerne i landet. Tradisjonelt jordbruk er vanskelig for mange av bøndene i dette området, og det fører til at mange reiser inn til byene for å få seg en jobb. Det som møter dem er stor økonomisk usikkerhet. Arbeidsledigheten er høy, og det gjør det vanskelig å forsørge familien. Disse guttene som bor her oppe på Bjergsjær, de har noen bakgrunnshistorier som er helt forferdelige. Det finnes ingen i hele Bolivia som har verre historier. Det er gutter som er funnet på gata, som er sniffere, som er tatt inn her, og som har fått en fremtid. Ballspill er aktiviteter som gjør en varm. Men det hjelper lite når kulden siger inn på rommene om netteren. Frostskadene i ansiktet til denne gutten er et resultat av kulda. Ved hjelp fra Forus videregående skole skal guttene nå få det bedre på hjemmet. I 2002 finansierte de dette solcelleanlegget, som vil gi guttene varme på rommene for første gang. I hvert av rommene her er det vifter som blir drevet av solcellepanel, og som suger varme luft av en tank som blir oppvarmet av solen på dagen, for her i Vidjatsja er det mye sol, men det er veldig kaldt om nettene. 15 år gamle Juan Carlos er takknemlig for at han endelig skal slippe å fryse om natta. Han tar trynet med for å vise hvordan det nye anlegget skal fungere. Her kommer det ut varm luft. Som solenergien kommer til å produsere. Vi kommer til å ha det mye bedre her. Vi kommer til å ha det varmt. Juan Carlos og de andre guttene må på denne måten holde seg varme frem til solcelleanlegget er ferdig. Juan Carlos kom til hjemmet for 2 år siden da han mistet sin familie i en ulykke. Han hadde ingen andre som kunne ta vare på seg.
El ejército de salvación a través de este hogar me ha dado ayuda. Frelsesarmeen gjennom det her poikhjemmet har gitt meg hjelp. Y estoy muy agradecido. Y mycket tacksam. Tanto a ustedes. Til dere. Igual al ejército de salvación. Og til Frelsesarmeen. Por tenerme aquí. For at jeg får være her. Sí. Pero tienes amigos aquí. Tengo muchos amigos. Jeg har mange venner her. Tengo 49 amigos. Jeg har 49 venner her. Nei. På høyslettene utenfor La Paz ligger Yaurichambi dagsenter. Bolivia-familien Norge har støttet Frelsesarmeen i arbeidet med å bygge senteret til hva det er i dag. Barna på dagsenteret har på lik linje med barna på barnehjemmene muligheten til å få skolegang, mat og den hjelpen de må trenge. Forskjellen her er at barna bor hjemme hos familien sin. Daglig er det 40-50 barn som kommer hit, og behovet for et sanitæranlegg er stort. Frelsesarmeen har startet å bygge anlegget, men pengemangel gjør at det ikke står ferdig enda. Da Trine besøkte senteret, ba de om hjelp fra Forus videregående skole for å få det her ferdig. I desember 2003 klarte elevene ved skolen å samle inn hele 75 000 kroner til dette prosjektet. Og både guttene og jentene får nå hvert sitt toalett, dusj og vask. På dette hjemmet bor det 50 jenter, og alle har møtt opp for å treffe gjesten fra Norge. Og i begynnelsen var noen litt mer genert enn andre. Den yngste av dem er bare 3 år gammel. Forus videregående skole har siden 2001 finansiert prosjekter ved Bolivia-familiens barnehjem. Evangelina But var en av de første som fikk støtte, og pengene gikk til å starte et bakeri. I bakeriet læres jentene opp til å bli konditorer. Pengene de tjener på å selge bakevarer gir den enkelte en mulighet til å finansiere studier på universitetet. Cuando salgan del hogar puedan tener un oficio por lo menos para ayudarse si no tienen una buena profesión, pero tengan un oficio para poder ayudarse y trabajar. Con la puntita del dedo. Nå har jeg vært med og sett litt liksom, hvordan de bager og sånn. Så ser jeg at det er helt ned til 15-årsalderen og opp til sånn, de jentene som her holder på til 17, hvis hver dag i dag. Så har de forskjellige oppgaver, så de bager og steiger og lærer hvordan de skal gjøre det. En smikker på nå. Det er utrolig bra å se liksom, hva pengene våre har gått til, og se at det har blitt noe ut av pengene. Gloria kom til pikehjemmet for